kameraet som vi kaller Holars 409, som også da et kamera med 4 megapixel kamera. Man har IR-lys her, og dette kameraet har også en bevegelig linse, som man kan styre fra musa her på NVR-en, eller fra appen på, i telefonen. Man kan zoome inn og zoome ut denne, og ja, slik ser det ut.